Ja, det var en glede for meg, Ivar Helmersen, å ta deg med inn i program nummer 11 i denne serien om Guds hemmeligheter. Vi ser på hvordan Guds hemmelighet i skriften har foldet seg ut ifra, ja, i alle fall fra Abrahams tid og framover. Har vi nå hatt 10 programmer som vi har sett på dette, og vi har i forrige program sett på hvordan Stefanus ble steinet, og gjennom dette så kom da Israels fall, og dermed så er vi på vei inn i det som vi har liksom kalt programmet Guds hemmelighet. For dette mysteriet, det er åpenbart, eller det åpenbarer en hemmelighet som var skjult i Gud, og som apostelen Paulus da var den som var gjenstand for å bli brukt til å ta imot den åpenbaringen og dele den med oss. Og vi skal se i dette programmet litt av den videre utviklingen. Men når vi har hatt denne plansjen oppe, og jeg har tatt det med gang på gang for deg som har fulgt med, så har vi hele tiden prøvd å få understreket denne hemmeligheten at Israel, før Saulus, som da ble omvendt og ble Paulus, før hans omvendelse, så var dette den tidslinjen som Israel hadde å se på utifra skriften. Og imellom Israel og hedningene som er her nede, og Israel som er her oppe, så hadde vi denne skilleveggen, som var lovens skillevegg, og dette med omskjærelsen. Så hvis den hedning skulle ha med Gud å gjøre, så måtte han da veien om Israel. Og vi ser hvordan da døperen Johannes står fram og proklamerer at nå er Guds kongedømme for hånden. Og vi vet Jesus kommer med samme budskapet. Døper Johannes har du i Matteus 3, og Jesus har du i Matteus 4. Og så i kapittel 10 i Matteus så er det at Jesus tar seg ut i sitt 12, gir de samme budskapet, at de skulle gå til de bortkomne sauer av Israels hus, og ikke gå til hedningene, og ikke inn i noen av samaritanernes byer. Men så skal vi se, så vet vi jo at dessverre, må vi jo kunne si, her kan du jo lese Jesu Kristi jordiske tjeneste til Israel alene, himlenes kongedømme. Og dette har vi da i evangeliene og i begynnelsen av apostlenes gjerninger, og det har vi jo understrekt flere ganger og fått med oss. Og så, hvis nå Israel hadde tatt imot budskapen når Stefanus stod fram, så ville de ha gått inn i den kommende vrede, som da er det samme som Jakobs trengsel, og så ville Jesus ha kommet som deres Messias, og kongedømmet ville da ha blitt etablert, og profetiene ville ha blitt fortsatt slik som de var profetert om. Og i Matteus 24 så har vi et ord som gjør dette litt vanskelig, for det står, han sa til de, at denne generasjonen, som ser alt dette som han da har talt om i de foregående versene i Matteus 24, skal ikke dø hen da før alt dette skjer. Men det var en heftelse med det. De måtte vende om. Og det gjorde de ikke. Og resultatet ble jo da at Stefanus, han blir steinet. Og ved steiningen av han, så falt Israel. Så i dag, i den perioden som vi nå skal se litt på, som begynte etter dette, så må altså hedning, eller jødene, israelittene, de må bli frelst på samme måte som hedningene. Nå må ikke hedningene gå gjennom Israel for å ha med Gud å gjøre. Nå kan de gå direkte til Gud gjennom Jesus og Golgata-verket. Så det er så veldig spesielt. Så dermed så er dette kommet inn, og det som da hadde med den fremtidige
Jakobs trengsel og rikets etablering, Guds kongedøm som var for hånden, ble nå på en måte utsatt. Og det er det vi skal nå bevege oss inn og se litt nærmere på. Ja, og vi sluttet forrige program med at vi sa at vi skulle se på at Jesus vil starte noe helt nytt ved apostelen Paulus, som da er hedningenes apostel. Og han sier jo det i Romerbrevet 11. Nå gjør jeg det sånn som jeg har gjort før, at du får i alle fall skriftstedene. Og i dette programmet så kommer det til å bli mange illustrerende bilder, og som da skal få fram dette poenget med den overgangen fra Peter da til Paulus. Fra det som har med Israel å gjøre til å bli hedning i misjonen. Så vi skal ta oss tid og se på disse forskjellige plansjene som jeg har satt opp. Ja, da skal jeg ta og få opp et bilde her som viser oss det som da er det som vi ønsker å ha i fokus når det gjelder nettopp dette med Guds hemmelighet. Og det er jo det gule feltet der. Og vi skal se at du har der på dette feltet hvor det står Israels fall og fåtallighet. Så vi er liksom i den fasen nå. Og jeg går jo litt langt fram når jeg beskriver denne plansjen, men vi skal konsentrere oss litt med denne overgangen her, hvor Paulus starter dette nye ved Guds nåde da. Så blir han tatt ut og får denne tjenesten. Så vi er altså i det som vi ser, men nå, det er det som er det sentrale her nå, nå forkynnes Guds nådes frelseshusholdning i Efeserbrevet 3.2 og Kolosserbrevet 1.25 er sentralt i det. Og så har vi over den buede linjen, den gule feltet der, Guds, jeg tror de to ordene skal byttes om opprinnelig, for det står faktisk Guds nåde og Guds fred i alle 13 brev av Paulus. Men ok, jeg har skrevet Guds fred og Guds nåde. Så det er jo det som er så veldig stort å få oppleve. Guds nåde, den fører til Guds fred. Og det får vi på grunnlag av hva Jesus gjorde på korset. Så åpnet han en ny og levende vei. Så har vi dette med nåden og Paulus og Kristi legeme og mysteriet. Og her ser du, i begynnelsen av denne perioden så var det altså evangeliet til de uomskårne, og så var det Guds evangeliet om Guds nåde. Men du hadde også en overlapping her, hvor du da kan lese i Galaterbrevet om at det fantes evangeliet til de uomskårne, som Peter og Barnabas sto for, og så hadde du evangeliet til de omskårne. De uomskårne gikk Paulus til, og de 12 sin gruppe som de skulle nå, det var de omskårne med de omskjærenes evangelie. Der er det litt diskusjon om dette med oversettelsen, men så ser vi hvordan denne plansjen videre tar med seg dette at den 7-årige perioden under Daniels 70. åreuke, kommer inn efter opprykkelsen, en ukjent tid etter. Derfor har jeg laget det grå feltet der imellom opprykkelsen og det hvite feltet hvor det står 7 år, en litt bredere for å få fram at det er en ukjent tid her før denne 7-årsperioden begynner.
Og i denne ukjente tiden, da kommer det mye som har med det profetiske, som det bygger opp til, som for eksempel Gog-krigen, og kanskje krigen i Salme 83, og mange interessante ting. Vi får se om vi kommer inn på det. Men nå beveger vi oss ut ifra det profetiske, og vi er på vei inn i det som har med hemmeligheten å gjøre. Og den er ikke knyttet til oppfyllelser av noen profetord. Så har vi jo hatt dette nøkkelverset, ikke sant? Som vi gjentatte ganger har understrekt. Og det er dette, studer for å vise deg selv prøveholdig for Gud. Ikke for mennesker altså, men for Gud. En arbeidsmann som ikke behøver å skamme seg. Så altså, for å få tak i det som Gud ønsker å vise oss i sitt ord, så kreves det at du avsetter tid og tar deg tid og leser Guds ord. Og leser disse spesielt 13 brevene av Paulus og legger merke til den skillnaden som det er i Paulus sitt budskap som Jesus da ga han til å formidle til hedningefolkene, enn hva du har i evangeliene og i begynnelsen også av apostlenes gjerninger. Nå vet vi at Paulus sin omvendelse den finner sted i apostlenes gjerninger, det 9. kapittelet. Og så har vi disse ordene som vi ser på, og det er «men nå». Ja, jeg synes det er så fint. «Men nå» altså. For dem så var det håpløst. Vi var uten Gud, og vi var uten håp i denne verden. Vi var uten paktene og løftene og alt det som Israel hadde. «Men nå», nå har det skjedd noe. Så disse to ordene, de om den tiden som dette beskriver, det leser vi om i Romerbrevet, fra Romerbrevet til og med Filimon. Og denne perioden møter vi også i Apostlenes gjerninger 9, til ut Apostlenes gjerninger. Og det er en overgangstid fra Peter til Paulus. Når du kommer til Apostlenes gjerninger kapittel 15, så er det siste gangen i Apostlenes gjerninger at du møter Peter. Og det er litt interessant. Men nå, disse to ordene, de indikerer en dispensasjonsendring. Men nå i Kristus Jesus er dere som en gang var langt borte kommet nær til ved Jesu blod. Efeserbrevet 2, 13. Og vi har lov å stille oss dette spørsmålet, for da viser det noe av det fantastiske som dette innebærer. Kommet nær til. Hvor nær er vi kommet? Hva er vi kommet nær til? Jo, vi er kommet nær til Gud Faderen i Kristus Jesus på grunn av hans blod. Og faktisk altså, er vi like nær Faderen som sønnen er det, for vi er plassert i ham. Så det er enorme ting som har åpnet seg for oss. Så ved Jesu Kristi himmelfart, det at han ble tatt opp, og en sky tok han ut av synet for apostlene, da begynte Kristus en helt ny tid med en tjeneste fra himmelen. Og den profetiske tid til jorda, den jordiske kongedømme, ble nå utsatt. Du hører aldri Paulus si «omvend dere, for Guds kongerike er for hånden». Nei. For nå var det gått over til at vårt rike, det er i himmelene, og derfra venter vi den Herre Jesus Kristus som frelser. Du vet, i Apostlenes gjerninger 3, så sto Peter fram og sier til Israels folk, fatt et annet sinn og omvend dere, for at han kan sende den for dere utkårede Messias som himmelen må ta imot, og så videre. Men vi vet, resultatet ble jo faktisk at de i steinet Stefanus senere. Så vet vi at Paulus da, han ja, her ser du et bilde av Saulus på veien til Damaskus. Tenk deg altså, nikjær han var. Enormt. Han hadde fått et skriv ifra fariserne at nå kunne han gå inn i synagogene og så kunne han hente ut disse messias-troende som trodde at Jesus Kristus var kongen. Jesus starter altså noe helt nytt med Paulus.
Jesus Kristus gjorde Paulus til hedningenes apostel. Og det har vi fra Romerbrevet 11, vers. Ja, kanskje jeg skal la skriftstedene komme foran her. Jeg tror jeg gjør det, og så lar jeg bildene komme opp der. Så blir det lettere med skriftstedene i forkant der slik. Og her ser du fra Romerbrevet 11, 13. For jeg taler til dere, folkeslag, ettersom jeg er folkeslagenes apostel, opphøyer jeg mitt embede. Du vet, en apostel, det er en som først blir sendt med et budskap, og som da har sett den oppstandende Jesus. Og det er flere interessante ting, og et apostels tegn fulgte også disse apostlene. Kristus sendte først Peter, og deretter så sender han Paulus. Skal vi se. Når det gjelder Bibelen, så er jo hele Bibelen er for oss. Men la meg sette opp et bilde her. På dette bildet så ser du at det er 66 bøker. Du ser jeg har skrevet King James Bibel, og det er fordi at i alle fall i den engelske talende verden, så finnes det jo, som her i Norge også nå, mange forskjellige bibeloversettelser. Men King James-bibelen har vært den rådende, dominerende bibel i den engelsktalende verden, og har stor tyngde og troverdighet. Derfor så setter jeg inn det. Vi tror altså de 66 bøker da i Bibelen er for oss, mens de 13 brevene fra Paulus er til oss. Så hele Bibelen er for oss, men ikke alltid Bibelen er direkte til oss eller om oss. Romerbrevet til Filemon, det er de 13 brevene. I de 13 brevene fra Paulus finner vi den sunne lære. Det uttrykket vil du finne der flere ganger. Den sunne lære for Kristi legeme. Det er den benevnelsen som vi nå har i disse 13 brevene om menigheten som Kristus er hodet for og som er hans åndelige legeme. Og dette lærer oss hvordan vi skal dele sannhetens ord på rett måte. Det er veldig viktig. Ja, her har du en ny illustrasjon. At Guds kongerike er overalt. Men til den evige, udødelige, usynlige konge, den alene vise Gud. Det er fra 1. Timoteus 1,7, hvor vi har dette verset. Så har vi rettferdighet, fred, glede i den hellige ånd. Det er det som dette nye, denne nye skapningen som er Kristi menighet, legeme. Den, Guds rike består ikke i ord, men i kraft. I rettferdighet, fred og glede i den hellige ånd. Så har vi altså Golgata, det dekker jo alt. Golgata, det er sentrum. I Efeserbrevet 2 så gjorde de, han gjorde fred ved korset, forlikte dem begge ved korset. Så ikke nødvendigvis på korset, for vi vet det skjer mye. Etter Jesu død på korset og hans oppstandelse, han vandret sammen med de 12, de 11 da, og talte om Guds rike. Og vi ser der stiller disiplene eller apostlene Jesus dette spørsmålet i Apostlenes gjerninger 1. Er det på den tiden du gjenoppretter Guds kongedømme for Israel? Så det var det de var forventningsfulle på, og de tilhørte det som vi nå kan kalle for messiasmenigheten. Den lille rest, dette skal vi prøve å se litt om. Men her på dette bildet så har vi altså Golgata, og dekker det alt. Så du ser på venstre side, så har vi profetier, himlenes kongedømme. Og det var det som disse 12 proklamerte. De ble sendt ut av Jesus med forkynnelsen at Guds kongedømme, himlenes kongedømme, var for hånden. Og så hadde det gått som det kunne ha gjort. Så var det altså tusenårsrike som da ville gått
som de proklamerte om, og som vil da ha blitt etablert. Men det profetiske, eller de profetiske hellige, er velsignet med fysiske og åndelige velsignelse på jorda. Så de har et jordisk kall og jordisk håp. Grunnlaget for profeter og de 12 apostlene, de gammeltestamentlige profeter og de 12 apostlene fra evangeliene, det er Kristus som kongen. Ja, legg merke til det. De hadde Kristus som kongen. Men så har du på høyre side her, da har du mysteriet. Himmelenes kongedømme. Men nå er det Kristus er i kongelig eksil. Vi har jo denne lignelsen, og jeg husker ikke hvor den står, vel i, kanskje i de 3 evangeliene, men han står i alle fall i Matteus, tror jeg. Og det står at det har lignet med en som dro langt utenlands for å få kongedømme og komme tilbake. Så nå er han i eksil. Kongen er i eksil, og vi venter hans komme snart. Legeme, eller lemmer i Kristi legeme, er velsignet med all åndelig velsignelse i det himmelske. Men fysisk velsignelse er en ekstra gunst da, som men det er spesielt det himmelske som det er fokus på. Grunnlaget for apostlene, da tenker jeg på Paulus og Timoteus og Titus og disse, og de nytestamentlige profeter. For du vet, i Efeserbrevet 4 så står det at han ga noen til apostler og noen til profeter. Og det var jo ikke de 12. I det kapitlet i Efeserbrevet så står det at han for opp og han ga menneskene gaver. Så også det etter hans himmelfart. Og vi vet de 12 ble jo tatt ut før korset. Vel, så det er interessant. Nå skal du få opp et litt talende bilde her. Se her. Ikke gjør krav på din nabos post. Og ja, la nå det synke litt. For du kan si, du ser disse 2 illustrasjonene. Den grønne postkassen, det er Israels sin post. Og Kristi legeme, det er vår post. Og vår post, den er knyttet til det som har med hemmeligheten å gjøre. Og vi lar også dette bildet komme opp av Paulus som sitter og skriver. Han skriver da, det er han som får åpenbaringen om dette hemmelige, denne hemmeligheten. Skal vi se, ta et nytt bilde som du kan få på veggen. Se her, har vi dette nettopp med denne hemmeligheten, mysterium. Og vi har det utifra, la meg ta i alle fall det ene verset, vi kommer nok til å berøre de andre senere, men her har vi ifra Romerbrevet, kapittel 16, vers 25, og det lar vi jo bare stå her, så ser du det. Nå til ham som er mektig til å grunnfeste dere. Legg merke til dette. Etter mitt evangelium. Og så står det så flott. Etter mitt evangelium og ved forkynnelsen av Jesus Kristus. Altså den herliggjorte Kristus. Hodet for legeme som er menigheten. Etter åpenbaringen av dette mysterium. Så du ser det mysterium, det som var skjult, det ble åpenbart. Og Paulus kaller det for mitt evangelium, som har vært holdt hemmelig siden verden begynte. Så helt ifra før verdens skapelse av, så hadde altså Gud dette i hemmelige. Ingen kjente til det. La oss ta opp dette bildet også. Da hvor du får sett at det er 2 forskjellige evangelier. Og dette er litt brennbart, for det er ikke alle som ser det likt. Og det er fåtallig de som ser det likt. Men det som står inne i dette svarte feltet,
Men motsatt, det er ifra Galaterbrevet, og det er vers 7 i kapittel 2. Da de så, altså det var vel Johannes og Kefas og Jakob, tror jeg det var i alle fall tre der, da de så at evangeliet om uomskjæringen var forpliktet til meg, altså til Paulus, og vi til han, slik som evangeliet om omskjæringen var til Peter. Så har du på den ene siden her, du ser jorden, Israel, og så har du himmelen, Kristi legeme. Jesus sendte Paulus. Så det er... viktig å få det med seg at Gud, eller Jesus, sendte Paulus. Tenk det, han som var den verste fienden, den største fienden, av den lille flokk, den lille rest, som da trodde at Jesus var Messias. Det var de han forfulgte. Og plutselig så blir han den første og den største og selve sjefen i dette nye som starter. Og han får dette budskapet å bringe. Og nå har jeg jo en nytt skilt eller bilde her. Og det er veldig viktig å få tak i det. For der er det i grunn ifra første Korinterbrev. Og det er fra det 15. verset der. Hvor jeg har delt opp disse. I de fire versene. Du ser helt på toppen der. Dessuten, brødre, kun gjør jeg for dere, altså over der hvor det står det evangelium, sånn at du kan følge med teksten sånn som den er plassert på dette bildet. Så ser du da helt på høyre for evangelium så står det som jeg forkynner for dere, som dere også har tatt imot og som dere står i. Så legg merke til ordet det evangeliet. Man ikke bare forkynte evangeliet, men det evangeliet. Og det er viktig å få tak i det. At hvis dere legger dere det på sinne, det jeg forkynner for dere, altså hvis vi tar imot og legger det på sinne, det som Paulus forkynner oss, så fremt dere ikke forgjeves er kommet til troen. For først av alt overgav jeg til dere det som jeg også tok imot. Så har du helt her på venstre side under korset der, at Kristus døde for våre synder etter skriftene. Og så har du i midten, og at han ble begravet. Så er det bildet det skal forestille graven. Og så har du helt nede på venstre side, og at han sto opp igjen på den tredje dag etter skriftene. Så jeg skriver her, dette er evangeliet i dag. Nå, i nådens husholdning, kommet til oss gjennom, altså dette evangeliet er kommet til oss gjennom vår apostel Paulus, etter åpenbaringen fra Kristus Jesus. Og så bevart og overgitt til oss i Bibelen. Du ser, jeg setter inn King James Bibel, for jeg bruker en norsk oversettelse som er ganske bra, og som da er oversatt fra den engelske King James Bibelen. Skal du se. Denne illustrasjonen her er også viktig å få tak i, for da får du med deg denne overgangen og denne kontrasten. Du ser på høyre side står det Israel, litt svagt, og så står det de 12 stammer og 12 apostler. Og så ser du i sirkelen 12 tall. Så 12-tallet er veldig særpreget når det gjelder Israel. Israel bestod av
Jakob fikk 12 sønner som ble patriarkene, og som da ble Israels 12 stammer. Etter de kom ut fra Egypt og ble ført til Sinai, og der tog de form som en nasjon og fikk lover og regler og bud, og fikk løfte om å bli et kongelig presteskap. Og de skulle være til en velsignelse for hele jorda. Men så vet vi at dette ble ikke, oppdraget blir ikke fullført. Det blir satt på til side, det blir skjøvet fram i tid, og så kommer denne ene apostelen, Paulus. Han er da i Kristi legeme. Så det er viktig å få med det. Det er jo noen som mener at Paulus, han er den 12. apostel. Nei, Matthias som ble valgt i Apostlenes gjerninger 1, og som hadde gått ut og inn og vært hos Jesus og sett Jesus, det var det de måtte for å kunne bli en apostel. Paulus var enda ikke frelst da. Paulus gikk ikke ut og inn sammen med de 11, med de apostlene, de 11. Og når du leser i 1. Korinterbrev, så kommer det veldig tydelig fram der at Jesus ble sett av de 12, og deretter står det litt sånn, og så ble han sett av alle apostlene, og så sier Paulus, og til sist av alle ble han sett av meg. Hvis han var en av de 12, så ville det jo ikke kunne sies på den måten. Så han var den nye apostel som hadde dette nye budskapet. Her får du opp en illustrasjon som nettopp understreker dette. Og da har vi dette verset som vi ofte har understrekt. Studer for å vise deg selv, prøvholdig for Gud. En arbeidsmann som ikke behøver å skamme seg, delende sannhetens ord rett. 2. Tim 2,15. Og så har jeg satt opp 1. Korinterbrev 3,10, som er så viktig å få med seg. Etter den Guds nåde som er gitt meg, sier Paulus, har jeg, ja, legg merke til dette, har jeg lagt grunnvollen som en vis byggmester. Så gjennom den åpenbaring som Paulus fikk, så la han en grunnvoll som en vis byggmester, og en annen bygger på den. Så vi bygger ikke flere grunnvoller, men vi bygger på den. Men hver enkelt tar seg selv i vare, hvordan han bygger videre på den. For du vet, det kommer en tid. Etter menighetens opprykkelse så skal vi inn for Kristi domstol, og da skal vårt livsverk bli prøvd. Og da er det viktig at vi lar den hellige ånd være den som leder oss, og inspirerer oss, og det vi gjør, at vi gjør det for Gud. Så har vi dette kartet her. Nå er sikkert ikke det det beste kartet, men det var en del ting som du kunne, hvis du tog deg og fordypte deg ned i det, så kunne du ta og se alle de 3 reisende av Paulus. Men så er bare for å vise hvor aktiv han var, og hvor mye han fikk utrettet. Nå kom vi inn på en plansje som jeg tror jeg må gå ut av bildet, og så skal vi prøve å få den forståelig, for den virker litt ikke rotete, men det virker, hvor skal jeg begynne liksom? Hva er måten som den skal leses på? Det er altså en plansje som jeg har oversatt da, som tar for seg det med utviklingen gjennom apostlenes gjerninger. Og her får du den. Ja, vi setter den sånn at jeg går vekk, og så ser du hele. Og da begynner jeg på venstre side, helt oppe, boken til APG, altså apostlenes gjerninger, i lys av en dispensasjonssannhet, eller dispensasjons
sannheter. Står det helt på toppen? Messias avvist, nasjonal velsignelse forspillet, eller om du vil, utsatt. Og så får vi på andre, helt på andre siden, hvordan frelsen ble sendt til folkeslagene. Under den første på venstre side her, så har vi Johannes evangeliet 4:22, Israels gutt, Guds utvalgte folk. Kongerikets løfter, Davids pakten og rike for ventet. Paktene, lovgivende, gudstjenesten og løftene leser vi om i Romerbrevet 9. Så har vi det som da er i sirkla inne ved siden av korset her, til venstre side for korset. Profetier stadfestes ved Johannes døperen, Kristus og de tolv, og vi har Matteus 3:1-3, Romerbrevet 15:8 og Apostlenes gjerninger 3:25-26. Og det er jo skriftstedet som vi har berørt. Og så helt oppe her så står det kongen drept, Matteus 27. Og Stefanus steinet til døden, Apostlenes gjerninger 7. Og se, vi vender oss til hedningene, Apostlenes gjerninger 13:46-47. Altså det er Paulus og Barnabas som sier dette. Og så har vi fra nå av vil vi gå til folkeslagene, Apostlenes gjerninger 18:6. Og frelsen sendes til folkeslagene, Apostlenes gjerninger 28:28. Så har vi ned forbi her omvendelsen og tilgivelsen tilbudt i Apostlenes gjerninger 3. Saul fra Tarsus reises opp og blir da hodet, eller blir frelst, og blir fyrste eller leder, eller leder for eller redskap, kanskje jeg skulle si, for å formidle det nye budskapet. Inntil da så har Peter vært hovedpersonen i Apostlenes gjerninger, det er han som har vært fremtreden. Og så har vi apostelmøte i Jerusalem, Apostlenes gjerning 15, og så Paulus siste besøk i Jerusalem, Apostlenes gjerninger 21. Og så har vi, som det står her, Kristus under korset, Kristus på jorden, 4 evangelium. Evangeliet om riket, eller Guds kongedømme, til jødene, Matteus 10:6-5. Så om du har anledning, så er det kanskje litt lurt å notere disse skriftstedene hvis du ønsker å slå dem opp senere. Så ser vi at Peter, han er hovedpersonen fram til kapittel 13, eller faktisk, for å være helt presis, fram til kapittel 15 da. Og Paulus blir da hovedperson videre. Og Paulus ender da i fengsel, og så får vi fengselsbrevene. Og hemmeligheten åpenbart til og gjennom apostelen Paulus. 1. Korinterbrev 2:7, Efeserbrevet 3:1-9, Kolossenserne 1-26. Paulus i fengsel, evangeliet om Guds nåde til folkeslagene. Guds kongedømme etableres ved Kristi andre komme, Matteus 24:14, og så videre. Israel faller, og Israel blir da en rikdom for verden, og Israels forblindet, deres forkastelse, kom delvis. Ja, da er vi tilbake igjen her. Jeg vet ikke om du fikk noe ut av den plansjen, men den dekker jo nesten alt det vi har berørt. Men nå ser du opp et nytt bilde som kommer opp her, og det er alle bilder da som illustrerer Paulus sine lidelser som en apostel. Nå skal jeg ikke ta tid å lese, men hvis du tar og leser 2. Korinterbrev,
kapittel 11, vers 1-15 og 16-33, så vil du se spesielle sider ved Paulus. Her når du ser han opp i denne kurven, det er når han ble frelst i Damaskus. Så ble han gikk inn i synagogen og forkynte at Jesus var Messias. Men dette ble ikke tatt imot, og de gjorde seg klar for å drepe han, og han måtte da fires ned på utsiden av muren der og flykte. Og så har vi Paulus da han var i Korint, og Paulus var i skipsforlis, var på Malta, og ser vi da Paulus sitter og skriver, hva er hemmeligheten? Så det var i grunn det jeg hadde gjort klart å gå igjennom. Men jeg tenkte jeg skulle runde av med å vise noe slik at vi forstår i begynnelsen. For eksempel skal vi se i, er det Lukas? Det var noe som jeg tenkte på her som kunne være nødvendig å få fram. Skal vi se. Lukas, kan det være 12? Ja. Vers 32. Frykt ikke, du lille flokk, for det er deres fars gode vilje å gi dere kongedømme. Så disse apostlene, de vant jo mennesker, og de utgjorde den lille flokk. Så i Israel så var det et folk i folket, for å si det sånn. Nå skal du høre, hva er det Matteus 20? Skal vi se, det er et veldig viktig avsnitt der i Matteus 21. Lignelsen om de onde bønnene, om vingården. Og skal ikke lese hele, men jeg skal lese fra vers 41, der det er spesielt 43 som var interessant. De sa til ham, altså dette, han spør om, når, i vers 40, når vingårdens herre kommer, hva vil han da gjøre med disse bønnene? Du kan jo lese fra vers 33 selv, og ut, så får du tak i det. Da sa han, de sa til ham, altså Jesus spør, og så svarer de, han vil utrydde de onde mennene på den grusommeste måten, og leie ut sin vingård til andre bønder som skal gi ham frukt i rett tid. Jesus sa til dem, har dere aldri lest i skriften, steinen som bygningsmennene forkastet er blitt hovedhjørnestein. Dette var Herrens verk, og det er underfullt i våre øyne. Så kommer det verset som jeg spesielt tenkte på i forbindelse med denne lille flokk som vi skal se et par vers ifra Romerbrevet som tales om en rest. Vers 43, derfor sier jeg til dere, Guds kongedømme skal bli tatt fra dere, altså fra de religiøse Israel, og gitt til en nasjon. Du ser i din bibel så står det gitt til et folk, men det skal oversettes en nasjon, for da får det en større tyngde, for menigheten er ikke en nasjon. Menigheten tas ut ifra alle nasjoner. Det gis til en nasjon som bærer dens frukt. Ja. Så dette, det går jo på etter opprykkelsen. Så vil Gud igjen ta seg ut en rest. Slik, men det var også en rest i begynnelsen. Ifra døperen Johannes sin dager fram, så var det de 12 pluss de som ble frelst, og de som ble frelst på pinsedag, og så videre. De tilhørte denne lille rest. For hør her i Romerbrevet,
niende kapittel. Så står det noe som er viktig å ta med. Eller var det tiende? Det er niende kapittel. Men det er ikke som om Guds ord, altså vers 6, ikke har hatt noen virkning, for de er ikke alle Israel, de som er av Israel. Og dette har du kanskje stusset litt på, for det kan virke litt vanskelig å få tak i. Men la oss gå også til Romerbrevet 2. For de som da blir kalt for erstatningsteologer, de bruker dette her. Og så skal du se, i kapittel 2 så sier han, se her, dette var det jeg ville hatt fram her, vers 28. For han er ikke jøde som er det i det ytre. Altså, om du var omskåren og var født og var en ettling av Abrahams ett, så var ikke det en garanti. For han er ikke jøde som er det i det ytre. Heller ikke er det omskjærelsen som er i det ytre på kjødet. Men han er jøde, han som er det innvendig, og omskjærelsen av hjertets omskjærelse i ånden, og ikke i bokstaven. Og denne lovprisningen er ikke av menneske, men av Gud. Så her ser vi, hva er en ekte jøde? Ja, omskjærelsen var viktig, og omskjærelsen måtte skje, men det måtte også være omskjærelse i hjertet, at de måtte ha et åndelig forhold til Gud. Og de var den som Bibelen kaller for den lille rest. Og som jeg leste her i Romerbrevet, for vers 6 i Romerbrevet 9, for de er ikke alle Israel, de som er av Israel. Og de er heller ikke alle barn, selv om de er av Abrahams ett, men i Isak skal din sæd bli kalt. Så den lille rest som det tales om, det er den, de som har med løftesønnen å gjøre, som har med Isak å gjøre. Det var i Isak at det skulle nevnes en ett. Og i det tiende kapitlet, så skal vi se, det var et ord her også som var i sammenheng. Med i vers 19 i Romerbrevet 10. Men jeg sier, forsto ikke Israel dette? Først sier Moses, jeg vil gjøre dere sjalu ved dem som ikke er et folk, og jeg vil gjøre dere vrede ved en uforstandig nasjon. Så i nasjonen Israel fantes det en åndelig gruppe da, en åndelig nasjon, som gjorde at de religiøse ble harme og sto de etter livet. Så det ser ut som da at når Paulus skriver dette, som for eksempel i Romerbrevet 11, vers 5, slik er det også i den nåværende tid blitt igjen en rest etter nådens utvelgelse. Så disse som var frelst, og som samles på øvre salen og var der i bønn og forventning, og den hellige ånd kom, og de som ble frelst etter dette og ble døpt, de tilhørte denne kongemenigheten som vi har pekt på ut fra Matteus 16, hvor Peter får åpenbaringen at Jesus er Messias, den levende Guds sønn, Messias, den levende Guds sønn, og hvor han i et par vers lenger nede får vite at han skal få nøklene til Guds kongedømme. Så det var Guds kongedømme-menighet, denne lille rest. Så den fantes der. Men så vet vi at ettersom det, tiden gikk, så står det jo her i vers 11 i Romerbrevet 11. Jeg sier altså, har de snublet for at de skulle falle? Gud forby, men ved deres fall er frelsen i stedet kommet til folkeslagene,
for å gjøre dem sjalu. Men hvis deres fall blitt en rikdom for verden, her er det mye, det må jeg ta med i neste program, for her er det mye å si. Og tapet blitt en rikdom for folkeslaget, hvor mye mer da deres fulltallighet. Så vi ser og vi forstår og vi skjønner at Israel har falt, men ikke for godt. De skal tilbake igjen, deres fulltallighet. Så jeg tror jeg må stoppe der, for tiden har gått så langt, men vi skal ta og følge litt opp disse tankene med den lille rest i neste program. Men det som skjer her, og som vi kan følge gjennom apostlenes gjerninger, det er at de blir fåtallige, de avtar i mengden, mens Kristi legeme begynner, og så vokser det og tiltar i vekst. Så apostlenes gjerninger spenner jo over 30 år, så det er mange ting som skjer der. Vel, da vil jeg bare si at er du ikke frelst og har fulgt med her, så fikk vi beskjed fra Paulus, fra apostelen, fra Korinterbrevet. Og la oss slutte med det, i kapittel 15, som forteller hvordan man kan bli frelst. Da leser jeg de fire versene der, fra vers 1 i 1. Korinterbrev 15. Dessuten, brødre, kunngjør jeg for dere det evangelium som jeg forkynner for dere, som dere også har tatt imot, og som dere står i. Ved dette er dere også frelst, hvis dere legger dere på sinnet hva jeg forkynner for dere, så fremt dere ikke forgjeves å komme til troen. Først av alt overga jeg til dere det som jeg også tok imot, at Kristus døde for våre synder etter skriftene, og at han ble begravet, og at han sto opp igjen på den tredje dag etter skriftene, og så videre. Så hvis du tror på Jesu død og forsoning, at han ble begravet og sto opp igjen, og at han nå kan frelse deg, og du kan få del i hans rettferdighet og bli en ny skapning i ham, og din synd blir strøket ut og slettet ut og fjernet, og du blir en ny skapning i Kristus, så er du, da er himmelen ditt hjem. Men hvis ikke, ja, da er det alvorlige sannheten, da går du fortapt. Og stedet heter helvete, det er ikke et banneord, men det er et stedsnavn som Bibelen taler om. Men må Gud hjelpe at du ikke velger feil. Velg Jesus, og du velger livet. Og da til deg som har sett på, som er en troende, som kanskje ikke har sett på de andre programmene, så var jo altså dette program nummer 11, og de andre ligger også på YouTube, så om du ønsker å se de, så er de der tilgjengelig for deg. Så benytte av det i Jesu navn. Da takker jeg Ivar Helmersen for at du tok deg tid og så på dette. Amen.